Hei alle sammen! Velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Veldig bra, de konsertene som jeg har vært på. Ja da. Absolutt. Jeg vurderer også dra på Pantera, som kommer til Norge neste år. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg vil heller dra på Cattle Decapitation. Ja, det er jo et oppvarmingsband for dem. Det er vel ett, jeg tror det er ett, hvis jeg ikke husker helt feil. Men det er jo, altså, selv om en konsert har ett eller flere oppvarmingsband, så er det jo den konserten som er den konserten. Om det er en Nightwish-konsert, eller en Vintin Temptation-konsert, eller om det er en Cradle of Filth-konsert. Uansett da, om det er to oppvarmingsband eller ett oppvarmingsband, uansett så er det jo hovedbandet som er den konserten, ja. Ja da. Så den der Cattle Decapitation-konserten, jeg vil heller dra på den. Eller, ja. Eller jeg vil heller oppleve den, da. Jeg får se om jeg skal se en film i dag. Kanskje jeg skal. Jeg får se. Det kan hende. Det som er mer sikkert da, enn at jeg skal se film, det er at jeg skal se videre av den Band of Brothers-serien. På Netflix. Vi snakkes, folkens. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.